Siden det er 17. mai i dag, så tenkte jeg at jeg kunne vlogge. Yeah. Klokken er 7.57, og vi skal være oppe hos mamma for å spise klokken 8. Men det rekker jo overhovedet ikke. Det eneste jeg har gjort klart er at jeg har flettet håret, liksom. Ja, jeg er veldig trøtt nå, så jeg tror jeg bare fortsatt gjør meg klar, og så vlogger jeg når jeg gjør noe mer. Vet du hva, jeg har noe sånn sykt tidlig. Jeg holdt på å ta på meg sokker, sånn. Så innser jeg det, ja. Det der blåmerket, det er ikke så stort, men... Det fikk jeg av sparkesykkel til Jonathan, så thanks! Ganske så bra skovalg. Altså, jeg er bare sånn 20 minutter for sent. Is nummer 1. Nå er vi i bilen på vei til Bergen City, mann. Hvorfor gjorde jeg det? Vi skal se på Henning, som skal gå i tog. Det er jo bare sol her. Og så smiler han egentlig. Jeg er dårlig igjen. Så, dro og møtte Theodor og familien hans, og så så vi på toget i byen. Og Henning som gikk i russetoget. Vi var der ikke så lenge, men nå er vi på vei hjem igjen for å spise middag. Vi blæste musikken til hulet. Jeg glemte batteryen min på kjøkkenbenken, og så fant jeg ikke at det var mer igjen. Noen synes 17 dager er for lite, andre synes det er for mye. Is nummer 2. Hæ? Jeg bestemte meg for å ta en liten pause, bare sånn sett som jeg bror med middag før vi skal spise. Og da satte jeg på. Riverdale. Jeg elsker Cold Sprouse. Ok, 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 I do. Hva skal vi gjøre i går? 1, 2. 1, 2. Oi! Nå har meg og pappa hentet Aksel, og så har jeg byttet klær til litt mer normal klær og ikke bunad. Så skal jeg til bussen til byen og se på fyrverkeriet som er i kveld i byen. Er det kveld? Hello, hello. God 17. mai, folkens. God 17. mai, gratulerer med dagen. Klipp til håret dette. Jeg bytter. Du får vannet fra. Meg og Tyler skal hjem, og så skal jeg stjele en gans. Så skal jeg stjele en gans av henne, så kommer vi tilbake. Og vi skal hjem og stjele mat til dere. Nå sitter vi på bussen, og vi skal på Domino's med de vi har tilt der. Oi, nå kommer det folk. Nå kan ikke vi vlogge mer. Vi fant de andre. Jeg er skikkelig trengt. Jeg er sykt nødt til å vlogge, er ikke du enig? Ja! Jeg var sånn, vi ventet på pizzaen, det kom til å ta sånn, nesten takket. Ja. Ok. Jeg ville bare fortelle at Sigrid liker ikke pizza. Hvem liker ikke pizza? Vi klarte det, men hele kameraet mitt er nå fullt i sånn sukkerdreit. Med en gang vi gikk bort på festplassen, så var det sånn der DJ-greie. Ja, fest på festplassen. Også pappa kjenner DJ-en som gikk og sa hei til han. Ja, sykt kult, jeg. Han hadde lyst til å være med på vloggen. Hva drink are you gonna get? I wanna get Mountain Dew, but I don't have Mountain Dew. I wanna Mountain Dew, baby. I was getting drinks and I was getting snacks. Wait a minute, drinks? You're 19 years old. Yeah, I'm talking about Mountain Dews, baby. Så nå venter vi på at det skal komme fyrverkeri. Meg og Jenny er normale mennesker å stå. De har valgt å si seg oppe en sånn boss-greie, tror jeg. Sorry. I'm done, Rowan. I called you, maybe. Woo! Men mens da vi går fra det der fyrverkeri-greiene, og så går vi masse stor folkemengde. Men så er det en fyr som sparker meg i foten, sant? Ja, og så sparker han meg en gang. Og jeg bare sånn, ok, det var sikkert et uheld, for du vet når man kommer an i foten til noen andre, det er et uheld. Men så gjør han det en gang til. Tror jeg ikke om han gjør det 3 eller 2 ganger. Så snur han meg og bare, kan du slutte? Og så han bare, du må ha meg borte, altså. Og du vet, ja, jeg tror han var full eller brisen eller whatever. Jeg har ikke et sinne problem, men jeg bare ble... Insane sinns, jeg holdt på å slå han. Ikke slå, ok, ha det. Og by the way, nå bare følger vi Maren til hun skal bli hentet. Så skal vi andre ta bussen. Hvorfor holder fjesen min? Nei, det hadde ikke vært mye å få meg litt på bussen. Ok. Så i går så jeg hos Theodor siden jeg har så lang vei hjem. Og så, nå spiser jeg det her. Jeg har ingenting å si egentlig. Ja, takk for at du så på. Hvorfor står du og ler? Så snakkes vi med neste video hvis noen gidder å se på mine videoer. Lol. Ha det.